siste 10 årene har bevilgningene til veier og transport økt med 50% mer enn til helsesektoren. Og det til tross for at vi blir stadig flere mennesker i dette landet, og derfor stadig flere som trenger helsetjenester. Vi tjener også mer penger i Norge, men bevilgningene til helsesektoren har ikke økt i takt med høyere lønninger. I Norge bruker vi faktisk mindre penger per hode enn våre naboland. 30% av medisinsk utstyr ved norske sykehus er rett og slett utdatert. Norge investerer for lite penger i nytt utstyr. For å få et helsevesen som er rustet for fremtiden, må politikerne våre åpne pengesekken.